Jeg skal faktisk også ta med et bønneemne før jeg leser Guds ord. Jeg har fått en del venner på internett gjennom det at vi legger ut taler og møter herifra. Og en av dem er Inge Johanne, og hun ønsket at vi skulle be for henne i kveld. Så når hun sa det, så nevner jeg navnet hennes også. Jeg vet at de følger med på møtene våre, og Herren har gjort store ting for henne, og enda mer venter. Så hun har tro for fullkommen utfrielse fra det som har slått henne fullstendig ut, men nå er hun ikke det. Nå er hun i form, og hun kommer til å bli mer i form enn hun har vært noen gang. Far, jeg priser deg fordi at du grep inn når det gjaldt Geir. Og jeg takker deg fordi at det er du, Herre, som kan gjøre det på den måten. Og du kan gjøre det for alle som ber og alle som tror. Og det er i kraft av det du har gjort at vi kan få ta imot den legedommen. Og jeg priser deg også for vi kan be nå samdrektig for Inge Johanna at hun skal oppleve fullkommen utfrielse. Og hun skal få kraft og styrke igjen, ikke bare som hun hadde før, men enda mer. Priser deg for det, far. Takk for du hører bønn, og takk fordi du er her med din hellige ånd i kveld for å åpenbare kraften i evangeliet for oss. Amen. Amen. Jeg har ikke gitt mine løfter for at du skal bare se på dem som noe som er uoppnåelig for deg. Men jeg har gitt mine løfter for at du kan gå ut i tro og innta dem. Du kan sette dine føtter på løftene og innta løfteslandet i tro. Det er for deg, og det er ferdig, sier Herren. Du skal ingenting gjøre, men du må høre, og du må ta imot. Jeg vil ikke velsigne deg på grunn av noe du gjør og på grunn av noe du er i deg selv. Men jeg vil velsigne deg på grunn av det fullbrakte frelsesverket som er gjort for deg. Da vil velsignelsens dør være åpen for deg, og du vil få oppleve at behovene dine blir møtt, men du kan få bli en velsignelse også for de omkring deg. Jeg vil at du skal åpne ditt hjerte for meg og for min hellige ånd, og så vil jeg la min kraft komme til deg akkurat der hvor du er, og akkurat sånn som du har det. Jeg er mektig til å helbrede deg, sier Herren. Jeg er mektig til å gjøre det som mennesker ville anse for å være umulig. Det kan jeg gjøre. Du har ventet lenge nok. Nå kan du ta imot det som jeg av nåde vil gi deg i Jesu navn. Amen. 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 Jeg skal si litt i kveld. Det har vært flere ting som har vært fremme. Men det var veldig fint å høre innledningen også, for det er i tråd med det jeg vil si. Og som en overskrift over det jeg vil dele, det er stor tro på grunn av hva? Stor tro på grunn av hva? Noen som mener at vi må ikke bruke betegnelsen stor tro. Da må du jo korrigere Jesus, for han taler om det. Han sa ved flere anledninger, beundret og berømmet, og var imponert over mennesker som hadde stor tro. Og en av dem var den kananeiske kvinne, som du kan lese om i Matteus 15. Hennes tro var sånn at hun ga ikke opp. Hun tok ikke nei for et svar, og hun fikk det hun var i behov av for sin datter. Og Jesus sier, kvinne, din tro er stor, det skal bli som du vil. Og datteren ble øyeblikkelig frisk. Men da er spørsmålet, hvilke forutsetninger
Er det for at vi kan ha stor tro? Hvis du skal ha stor tro ut fra egne forutsetninger, så har du veldige problemer. Mange tror at det er på grunn av prestasjon, på grunn av sterk trosføde, eller på grunn av intens bønn, eller på grunn av forsakelse og offer. Hvis jeg gjør alt det, da vil Herren høre og svare og gripe inn. Da er det dine egne forutsetninger som du legger til grunn for, din tro, og jeg kan fortelle deg, det fungerer veldig dårlig. For vi får ikke frelse ved prestasjon. La meg lese hva det står i Romerbrevet, det 4. kapittel, og fra vers 2. Dersom han, altså Abraham, ble rettferdig ved sine gjerninger, da hadde han jo noe å være stolt av. Men overfor Gud har han ikke det. Men for hva sier skriften? Abraham trodde Gud, og det ble regnet ham. Og Gud regnet ham som rettferdig. Den som har gjerninger å vise til får lønn etter fortjeneste, ikke av nåde. Men den som ikke har det, men som tror på ham som rettferdiggjør den ugudelige, blir regnet som rettferdig fordi han tror. Slik priser også David det menneske salig når Gud regner det som rettferdig uten at det har gjerninger. Så sånn er frelsesverket. Du kan aldri gjøre noe for å bli frelst, og det er heller ikke nødvendig. For alt er gjort. Det er heller ikke sånn om vi lengter etter å bli fylt av den hellige ånd og få del i åndens gaver, så får vi ikke det på grunn av gode gjerninger. Og Paulus, han tar et oppgjør med dette i Galaterbrevet, og jeg vil lese ifra det 3. kapittel og vers 2. Svar meg på en ting. Fikk dere ånden ved lovgjerninger, eller ved å høre og tro? Er dere så uforstandige, dere begynte ved ånden, vil dere nå fullføre med kjøttet? Og så står det i det 5. verset, han som gir dere ånden og gjør under blant dere, gjør han det ved lovgjerninger, eller ved at dere hører og tror. Så både det å bli frelst, det er noe som du får uten gjerninger, ved tro på det Jesus har gjort, og jeg skal si litt mer om det. Og det samme gjelder å få den hellige ånd, og få del i de åndelige nådegaver. Det skjer ikke på grunn av gode gjerninger, men det skjer av nåde ved tro. Derfor så kan vi tro på tross av egne forutsetninger. Og jeg skal nevne da 4 ting som gjør at du kan ha en stor tro, og en velbegrunnet stor tro. Det kanskje høres rart ut, men jeg har tro for å ha stor tro. Jeg har tro for det. Amen. Og vet du hva jeg tror også? At troens opphavsmann, han har tro for det. Og hva er stor tro grunnet på? Og da passer det jo veldig fint at vi nå har møte efter påske. Stor tro er grunnet på Jesu Kristi forsoning. Det er grunnlaget for en stor tro. Og en fungerende tro. En tro som tar imot alt det Gud har å gi. Og jeg vil bare lese 1. Korinter 15, dette herlige kapittel. Blir aldri ferdig med det, og hvis du synes at jeg har visse skriftsteder som jeg siterer ofte, så er det helt riktig. Og dette er et av dem. Jeg kunngjør for dere, søsken, det evangeliet jeg forkynte dere, det dere også tok imot, det dere også står på. Gjennom det blir dere også frelst når dere holder fast
på ordet slik jeg forkynte det, ellers blir det forgjeves at dere kom til tro. For først og fremst overga jeg til dere det jeg selv har tatt imot. Det var altså på den måten Paulus var blitt frelst. Og det var derfor han la grunnvollen for at andre kunne bli det på samme måten. Og da er det disse kjensgjerningene, disse faktaene som skjedde gjennom påsken, som er selve fundamentet, nemlig at Kristus døde for våre synder etter skriftene, at han ble begravet, at han sto opp den tredje dag etter skriftene, og at han viste seg, og da sier han for Kefas, det var Peter, og deretter for de tolv, og så viste han seg for mer enn 500 søsken på en gang. Og du vet, dette brevet, det ble skrevet så kort tid etterpå, at faktisk så var det sånn at veldig mange av de 500 som hadde sett Jesus Kristus oppstanden ifra de døde, de levde fortsatt. Så de kunne være vitner om det. Og derfor sier han det, at av dem lever de fleste ennå, men noen har sovnet inn. Og dette å ha denne forventningen til at Gud kan møte meg på grunn av det Jesus har gjort, det er ikke noe som du tar deg sammen til, men det er noe som du kan ta imot ufortjent og uforskyldt og uanstrengt. Altfor mange anstrenger seg veldig for å tro det er ikke nødvendig. Paulus, han var veldig klar også i 1. Korinterbrev 2, når han taler om hvordan han forkynte evangeliet og hvordan de kunne få del i velsignelsen, så sier han det sånn i 1. Korinterbrev 2. Da jeg kom til dere søsken, var det ikke med fremragende talekunst eller visdom jeg forkynte Guds mysterium, for jeg hadde bestemt at jeg ikke ville vite av noe annet hos dere enn Jesus Kristus og ham korsfestet. Svak, redd og skjelvende opptrådte jeg hos dere. Jeg forkynte ikke mitt budskap med overtalende visdomsord, men med ånd og kraft som bevis. For at deres tro skulle ikke bygge på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Kristus korsfestet, det var budskapet hans, det var det fundamentet som han utfordret dem til å ta imot, og på det grunnlaget kunne de ha stor tro. Og så er det en faktor også som er veldig knyttet til det, og det er Guds miskunnhet og nåde. Den er veldig knyttet til Jesu fullbrakte frelsesverk. For det var Guds miskunnhet og nåde som gjorde at Jesus døde på korset og sonet all verdens synd. Og da leser jeg litt i Romerbrevet 3, og der står det ifra vers 21. Men nå er Guds rettferdighet, som loven og profetene vitner om, blitt åpenbart uavhengig av loven. Dette er Guds rettferdighet som gis ved troen på Jesus Kristus til alle som tror. Her er ingen forskjell. For alle har syndet og mangler Guds herlighet, men ufortjent og av hans nåde blir de kjent rettferdige, frikjøpt i Kristus. Og her kommer det igjen. Av hans nåde, hans miskunnhet, det er det som er årsaken til at vi ufortjent, frikjøpt i Kristus, kan få lov til å tro han for store og underfulle ting. Du vet, i Johannes 1, 16 så står det at sannheten, den kom ved Moses, eller loven kan du si, men loven kom ved Moses, men nåden og sannheten kom ved Jesus Kristus. Og av hans fylde har vi alle fått, og det er nåde over nåde. Og dette, det gjentar Johan i de mest sentrale kapitlene som du kan ha for å få en tro som holder under alle forhold. Og da er du ikke minst Efeserbrevet, det første kapittel. Det er jo vidunderlig lesning. Jeg bare siterer det, for det er så herlig. Efeserbrevet, første kapittel.
og vers 3. Velsignet er Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i Kristus har velsignet oss med all åndens velsignelse i himmelen. I Kristus utvalgte han oss før verdens grunnvoll ble lagt til å stå for hans ansikt, hellige og uten feil, i kjærlighet, og etter sin gode vilje, egen gode vilje, avgjorde han på forhånd at vi skulle få rett til å være hans barn ved Jesus Kristus. Og så kommer liksom refrenget i dette første kapittel. Det er til lov og pris for hans herlighet og nåde som han har gitt oss. Og i det jeg begynte å lese litt ifra om Abraham, så står det jo i hele det fjerde kapittel er noe som du bør bare gå til igjen og igjen. Og i vers 16 så står det sånn. Derfor fikk Abraham løfte, fordi han trodde. Så alt skulle være av nåde. For da kan løftet stå fast for hele hans ett, ikke bare for dem som har loven, men også for dem som har samme tro som Abraham. Han er jo far til oss alle. Og det er det her som er selve nøkkelen, skjønner du. Det er derfor Abraham, han blir regnet for de troendes far, ikke Moses, men Abraham. Og ikke Adam, for han falt. Men Abraham, han var egentlig av hedensk bakgrunn. Han var jo ikke omskåret heller. Men han trodde Gud, og Gud regnet ham for rettferdig. Og det er som om Gud sier, den måten som jeg frelser Abraham på, er det hele verden skal få frelse på. For det peker fram imot Jesus Kristus og det han gjorde på Golgata. Så jeg har stor tro på grunn av Golgatas fullbrakte frelsesverk, og så har jeg stor tro på Guds nåde og kjærlighet. Og så er det en faktor til, og det er Guds allmakt. Vi har med en Gud å gjøre som har all makt, og det er vel særlig to under som er sentralt i forbindelse med Jesus, som viser at alt er mulig for Gud. Og det er Jesu fødsel, og så er det Jesu oppstandelse. Det er under over alle under. Det at det har bare skjedd en gang det, at en jomfru har blitt med barn uten å ha hatt med en mann å gjøre. Og det skjedde med Maria. Og det var ikke fordi at hun var spesielt en helgen, eller ble det, men det var fordi at Gud utvalgte seg henne for å åpenbare sin allmakt og vise hvilken makt han har, at han kan la sin egen sønn bli menneske og ta bolig iblant oss, så han kunne bruke Maria. Og det samme er jo tilfellet også da med Jesu oppstandelse ifra de døde. Og jeg vil bare lese Romerbrevet 4 igjen fra vers 18. Selv om alt håp var ute, holdt Abraham fast på håpet og trodde. Derfor ble han far til mange folkeslag, som det var sagt ham, så tallrik skal ætten din bli. Han var nesten 100 år, men ble likevel ikke svak i troen, da han tenkte på sin egen kraftløse kropp og på Saras døde mors liv. Han var ikke vantro og tvilte ikke på Guds løfte, men ble sterk i troen og ga Gud ære, for han var overbevist om at det Gud hadde lovet, hadde han også makt til å gjøre. Derfor ble han regnet som rettferdig. Er ikke det en herlig formulering? Han hadde tro på at det Gud hadde lovet, hadde han også makt til å gjøre. Du ser, du må ha troen din plassert på det rette stedet. Og da kan du få regne med hans allmakt. Det står alt menneskelig håp for Abraham var ute. Sara, det var jo kanskje 40 år siden hun hadde hatt den muligheten til å få barn. Og Abraham var nesten 100. Men så gjorde Gud et under. Og hva var det som skjedde? Abraham trodde, Sara trodde, og Gud åpenbarte sin allmakt. Amen. Det kan skje veldig mye for et ektepar når de begge tror og Gud åpenbarer sin allmakt. Derfor så kan jeg si det, jeg vet at han kan. Jeg vet at Gud kan. Amen. Erfarer det hele tiden.
at Gud kan. Og det vitnesbudet vi hørte her bekrefter det. Og så er det en fjerde faktor, og det er Guds trofasthet og sandruhet. Det er den som står egentlig sentralt i det om du skal ha en stor tro. Det er ikke bare at Gud kan, men det er noe Gud ikke kan, og det er å lyve. Derfor så kan du stole 100% på det Gud har sagt. Og når Gud vil åpenbare sin herlighet, så er det blant annet fordi at han vil vise at han er trofast, og at han er sannferdig. Og jeg skal lese Hebreerbrevet 6. kapittel, og fra vers 17. For der står det sånn. Gud ville gjøre det helt klart for arvingene til løftet at hans beslutning var uforanderlig. Derfor gikk han også god for den med en ed. Med løfte og ed, to ting som ikke kan forandres, og Gud kan ikke lyve. Skulle vi ha en mektig trøst, vi som har søkt tilflukt, ved å gripe det håpet som ligger foran oss? Og dette håpet er et trygt og fast anker for sjelen. Det når innenfor forhenget, dit Jesus gikk inn som forløper for oss, han som til evig tid er blitt øversteprest av samme slag som Melkisedek. Du vet, dette håpet, symbolet for håpet, det kjenner du, det er ankere, som ofte symboliserer håpet. Det er tre symboler. Det ene er korset, som er symbolet for tro, og så er det hjertet, som er symbolet for kjærlighet, og så er det ankere, som er symbolet for håp. Og tenk at disse tre er noe som blir stående. Tro, håp og kjærlighet. Og det er Gud som har gitt oss disse tre underfulle tingene, sånn at vi kan ha en stor tro. Det står i Hebreerbrevet 10, la oss holde urokkelig fast ved bekjennelsen av håpet. For han som ga løftet, og løftene er trofast. Det står også i forbindelse med det, og som en kristen, hvis du kjenner at du blir anklaget, og du vet at nå har jeg gjort noe som jeg ikke skulle gjøre, så er det veldig sterkt å lese 1. Johannes 1, vers 9. For der står det at hvis vi bekjenner våre synder, hva er Gud da? Jo, da er han så nådig. Så da bare tar han det og legger til side. Nei, det står ikke det. Det står at når vi bekjenner våre synder, er han trofast, og så er han rettferdig, så han tilgir oss all synd som vi bekjenner. Altså, han er trofast imot sitt ord, og så er han rettferdig på grunn av det Jesus har gjort. Da kan han ikke gjøre annet enn den som bekjenner sine synder i Jesu navn, får fullstendig tilgivelse og fullstendig renselse. Hvis ikke, så er ikke Gud trofast, og han er ikke rettferdig, men han er begge deler. Takk og lov. Det er ingen grunn til at du skal leve under en sky av fordømmelse og bebreidelse, for du kan bare komme innenfor nådens trone, og så kan du bekjenne dine synder, og så er Gud trofast og rettferdig, så han tilgir deg syndene og renser deg fra all urett. Og hvor ofte kan du gjøre det? Ja, hvor mye må du gjøre? Kan du gjøre det? Det er ikke sånn at vi skal synde for at vi kan få mer nåde. Men Gud kan hjelpe oss til å leve i seier. Men samtidig så må vi hele tiden holde fast ved at det er en åpen kilde imot synd og all urenhet. Og jeg har vært i den kilden i dag. Det at jeg vasket meg i går var ikke godt nok for at jeg skulle gå på møte i dag. Jeg må være ren hver dag. Og jeg må også være det gjennom det blod som jeg kan ta imot i tro. Og så er han trofast og rettferdig også når det gjelder det andre som han har lovet. For Jesus tok jo våre synder på seg, men Bibelen sier klart og tydelig at han tok våre plager, til og med våre smerter,
og våre sykdommer bar han. Det var ikke sine egne sykdommer og plager. Det er noen som sier det at når det står at Jesus ble prøvet med sykdom, så skjønner du at Jesus var veldig mye syk. Det var på Golgata at all sykdommen rammet han. Og det var ikke sine egne sykdommer han bar, men det var våre. Og han gjorde det for å bringe noe av denne forbannelsen som hadde kommet inn med synden ut av verden. Han gjorde det med sitt fullbrakte frelsesverk. Og jeg har tro for det. Derfor så tror jeg vi skal få se at Gud rekker sin hånd ut til tegn og under. Og vi skal se at mennesker opplever sterke under, og det skyldes ikke at det er noen av oss som er spesielt åndelige, men det skyldes kraften som er i Jesu Kristi navn. Jeg fikk en samtale, en lengre en som var spilt inn på Messenger. Jeg visste ikke, jeg har aldri prøvd det selv, men der var det bare noen sånne monogram bortover en stripe, men det var veldig mye der, og det var mye nød. Og det jeg kunne gjøre var jo å lave en ny forsyning med salveduker, og sende på hennes anmodning til henne. For jeg tror at Gud kan gjøre under, skjønner du. Om ikke vi er til stede, så kan han åpenbare sin herlighet, for han vil så gjerne helbrede. Han vil så gjerne befri mennesker som er plaget og bundet. Og jeg har veldig tro for det. Behøver ikke å ta meg sammen for det. Men jeg tror vi skal gå inn i en sterkere dimensjon av forventning at Gud skal møte oss på tross av egne forutsetninger. På grunnlag av Jesu Kristi forsoning. Golgata-verket er så fullbrakt som det går an å bli. Det skal ikke legges til noe. Det er ikke noen synder som Jesus ikke har betalt for. Det er ikke noen sykdommer som ikke han har tatt på seg. Det er ikke noen åndsmakter som ikke han har beseiret. Det er ikke sånn at djevelen kan rose seg av at han er denne verdens fyrste og har all makt. Nei, da han er beseiret, og han er fratatt makten. Og han er under Jesu føtter, for det er han som har seiret. Og så er det en Gud vi har med å gjøre som er full av miskunn og full av nåde. Det var derfor Jesus ofte grep inn, du vet. Du kan lese denne sterke beretningen i Guds ord om når Jesus kom til byen Nain, så var det et gravfølge der det var en mor som skulle begrave sin eneste sønn. Og hun var enke, og det var hennes eneste sønn. Og du vet, det står ingenting om at moren ba Jesus om hjelp. Og han som lå på båren, han var i hvert fall ute av stand til å gjøre noe som helst. Han var jo død. Hva var det som skjedde? Jesus ble grepet av medfølelse og medynk med denne enken, og derfor så grep han inn og gjorde et uoppfordret under. Han ba båren å stanse, og så la han hånden på denne gutten, og så sa han, du unge mann, jeg sier deg, stå opp. Og så ga han han til sin mor. Hun hadde ikke bedt om det, han hadde ikke bedt om det, det var ingen andre heller i folket som hadde oppfordret Jesus, nå må du gripe inn, men han gjorde det på eget initiativ. Sånn er han. Sånn er han også i dag for deg som trenger at han griper inn og gjør under. Det er hans medfølelse, hans kjærlighet og hans miskunnhet som åpenbarer seg igjen og igjen. Og så har vi med en Gud å gjøre som er trofast og sandru. Han sier hva han mener, og mener hva han sier. Beste måten du kan forholde deg til Guds ord på, det er å lese som det står, og tro som det står. Og du skal ikke se bort fra at du får det som det står. Amen. Det er herlig å ha tro, skjønner du. Det er nesten sånn at, hører av og til, det er nesten som er en sånn en kappestrid om hvem som har minst tro. Og det skal liksom være så veldig fromt det. Det er veldig lite lønnsomt å ha lite tro. Og saken er at det har med vilje å gjøre. Og jeg har valgt å tro på det fullbrakte verket. Jeg har valgt å regne med Guds miskunnhet og nåde. Jeg har valgt å tro på Guds allmakt.
Og jeg vet at han er trofast, og han er rettferdig. Han holder sitt ord, og han vil gjerne åpenbare sin herlighet. Han har gjort det for meg før, han vil gjøre det igjen, og jeg har forventning til det, at han skal åpenbare seg også her i kveld. Amen. Det er en fin anledning for Herren til å vise sin kraft og sin makt. Amen. Så bare vær åpen for hva Herren vil gi deg. Bare å være åpen for at du kan også få oppleve det, at troen din vokser, og troen din har det rette fundamentet, og det fungerer. Amen. Herre, jeg takker deg for ditt ord. Priser deg, for det er troens ord, det som vi forkynner. Og det er du som er troens opphavsmann og fullender. Og jeg takker deg, Hellige Ånd, fordi du er troens ånd. Og jeg priser deg fordi du er her i denne stund. Og jeg takker deg for det som vi har hørt av vitnesbyrd i kveld. Og takk for hva du kan gjøre for oss som er her nå. Takk for hva du kan gjøre gjennom de som får høre budskapet. Jeg priser deg fordi du ønsker å åpenbare din herlighet. Og sa jeg det ikke, dersom du tror, så skal du få se Guds herlighet. Jeg priser deg, for vi kan be om det. La meg få se din herlighet. La meg få se deg i aksjon, Jesus. Det er ingenting som er mer vidunderlig enn det. Og jeg priser deg, for du er i går og i dag til evig tid den samme. Amen. Jeg taler til deg som har bedt, og som har bedt, og som har grått, og som har hatt mange kamper fordi at fienden har attakkert deg. Men du skal vite at jeg vil gripe inn, og jeg vil frelse, for det er navnet mitt. Jeg er en frelser, jeg heter frelseren fordi jeg frelser, og jeg er mektig til å gripe inn. Og la min frelse bli deg til del. Og om du har bedt lenge, eller om du har bedt lite, det spiller ingen rolle, for jeg er den samme i går og i dag, ja, til evig tid. Så bare vær åpen for meg, sier Herren, for jeg er på ferde nå, og jeg har hørt dine bønner, og det er svar underveis til deg. Fienden vil si til deg, du kan ikke få oppleve Guds velsignelse. Du kan ikke få oppleve bønnesvar. Du har ikke gjort deg fortjent til det. Din tro er ikke stor nok, men du skal vite at jeg er stor nok. Jeg er den som kan møte mennesker som kjenner på ufullkommenhet og svakhet. Så kan jeg åpenbare min fullkommenhet og min styrke. Og da er det jeg som får æren, sier Herren. Det at du har lite å bidra med, gjør ikke undre mindre, bare gjør at jeg får hele æren. Og du må prise meg og love meg, fordi at det var ikke dine anstrengelser og dine gjerninger som gjorde utslaget, men det var det jeg har gjort for deg, sier Herren. Du har til og med opplevet at noen av de du har bedt for i lang tid ser ut til å fjerne seg enda mer fra meg, reiser seg i opprør mot meg. Men du skal vite, sier Herren, at jeg har hørt din bønn,
og jeg er større enn all motstand som reiser seg. Jeg er større enn alle makter og myndigheter som prøver å holde dem fast i synden og hindre dem i å se hvem jeg er. Derfor skal du være frimodig. Du skal ikke gi opp, men du skal prise meg og takke meg for at jeg vil gripe inn. For det er min nåde og min miskunnhet som er basisen for at jeg vil frelse dem. Det var det som gjorde at jeg frelste deg, og jeg vil også frelse dem. Jeg vil gjøre under for dem, ikke fordi de har fortjent det, men fordi jeg har gjort dem fortjent til det gjennom mitt fullbrakte verk på Golgata. Så se til meg, sier Herren. Se opp til meg og strål av glede, og du skal aldri behøve å rødme av skam. Amen. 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 Amen.